Lamper. Mye lamper. Lys er ekstremt viktig. Jeg liker å se på jobben min som en sånn slags forlengelse av skapelsesberetningen. Har du den Swiffer? Kom igjen! Jeg jobber med produkter, og ved første øyekast så kan man tenke det er dødt. Og da er det min oppgave å gi de produktene liv. Det er jeg som må putte av meg selv inn i produktet. Nei, nei, det er det lyset fra siden som... Du, hva er det? Hva er det for noe egentlig?